3 meter kjører med en sånn kjøkko. Og det veldig vanskelig kamera også. Men skal inn til landet, eller det er ikke landet, det er jo nesten lite torsdag om. Vi prøver å ordne noe med landemaskinen. Det er jævlig bra åpne her. Det var ikke her. Kan ikke kjøre din første resten? Nå skal Jens Rennen gå og ta seg på kampe, og det er dagens første kampe. Her sitter det mye kjekke. Her sitter mye kjekke teier og koser teier. Ja. Ja. Vi skulle ta oss en formelskampe her i... Er det PHETSABOON? PHETSABOON på Falangkåner. Falangkåner. Ja. Så kaffe. Det første jeg møter på her, er en som sitter og skuler på meg. Ja, og han, så viser det seg at man er fra Norge. Nå kan du presentere deg selv. Jeg heter Bjørn. Bjørn. Hei. Hva? Og du bor fast i PHETSABOON? Ja. Hvor er det PHETSABOON? PHETSABOON? PHETSABOON Village. Ok, PHETSABOON Village. Har du dame her? Har du dame? Ja. Thank you. Okay. Og dame, hun er... Ja, film oss! Ja. Det er
jeg har fått installert det selv det her. Altså han som har det, han er politimester. Jeg håper det. Skal jeg... For det første så det jo den navn som du kom. Vi får ikke give dem dette, men i Thailand så er det ikke bare først med en stat. Jeg måtte på med det, for han har holdt på i over en time. Det var faktisk... Se hvor fin er det? Ja. Ser du hvor fin er det? Ja. Fotografer, tenker jeg. Ja. Jeg ser det. Faen, det var mye kaldt å spørre på mine kaldt. Ja. Ja, det er ikke så langt.